er vi på Korsegården. Skolerute fra Nyveien til Brønnerud skole, Ås ungdomsskole og Holstad skole, Steinerskolen. Hva den nye veien her? Skal vi inn på den gården her. Thank you.
Brønnerød skole. Snur i rundkjøringa og kjører videre mot Ås ungdomsskole og Steinerskolen på Holstad.
gammel skole. Videre til Holstad, Steinerskolen. Ligger til venstre her, men vi kjører ned I rundkjøringa og snur og slipper av når vi kommer opp igjen.
slutter skoleruta her på Holstad.